If I told you I didn't touch anything, would you believe me? Well, I would very easily see, you know, if I checked something here. Skal nå gå og se på NTNU sine nye TEMMER. TEM står for transmisjonselektronsmikroskop. Elektron fordi mikroskopet bruker elektroner i stedet for lys. Transmisjon fordi elektronene går igjennom prøven i stedet for å sprette på dem og reflekteres tilbake. Hvis du vil vite hvordan en TEM fungerer, klikk her. Og nå er det bare å glede seg til fremvisning. Heisann! Heisann! Hva er det du ser på? Nei, her sitter jeg og ser på aluminiumsprøve. Hvorfor gidder du det? Det er fordi aluminium har veldig mange interessante egenskaper, og derfor har det også veldig mange industrielle anvendelser. For hvis du preparerer det riktig, så blir det både hardt og lett. Hvordan preparerer man det? Fordi rent aluminium er egentlig ganske så mjukt, så det gjør det at vi tilsetter små urenheter, kobber, silisium eller magnesium, og så varmebehandler det. Det som gjør noe varmebehandlere er at disse urenhetene, de vil omstrukturere seg og gå sammen i mindre strukturer, som for eksempel nål. Skulle ønske vi hadde et tøft mikroskop vi kunne se disse nålene på. Ja, men da har du kommet til helt riktig plass, fordi det TEM-mikroskopet her, det er jo så disse nålene. Wow, kan du vise meg? Ja, ja. Her har jeg tatt et flott bilde. Nydelig. Så hvis du ser disse stripene her, disse mørke stripene, ja. Det er disse nålene jeg snakker om. For de er typisk kanskje 20 nanometer og helt opp til 300. Hva er de prikkene da? Er disse prikkene her, det er egentlig bare en nål sett overfra, sant? Bare en nål, og så ser du rett på den, og da blir det en prikk. Ja. Hvorfor ser du akkurat på den prøven som er inni der? Den prøven der ser jeg på fordi jeg har kjørt den samme prøven i en del hardhetstester. Så det jeg vil nå er å knytte de makroskopiske egenskapene til hvordan det ser ut på nanonivå. Hva er det du ser etter på en annen nivå? Nei, det gjør jeg fører statistikk da, på disse nålene, visste jeg. Ja. Så typisk da, størrelse, eller lengde på nålene, og hvor mange nåler du har per volumenhet, har veldig mye å si for det mekaniske. Aha. Kan du på dette mikroskopet her se hva nålene dine er laget av? Det greier ikke det instrumentet her. Men hvis du har svar på det, så foreslår jeg at du går til kollegaen min i naborommet. Ok, tusen takk. Heisann, du ser ikke tilfeldigvis på aluminiumsprøver med urenheter i seg, du også? Jo, det gjør jeg faktisk det. Det var flaks! Ja. Kan du fortelle meg hva de urenhetene er laget av? Ja, det kan jeg. I det området her så har du kobber og mangan, mens i det området her så har du kobber og magnesium, og i området rundt her så ligger det aluminium. Men hvordan klarer du å se forskjell på disse atomene? Jo, det er på grunn av intensitetsforskjellene i bildet. Ok. Så de lyse oppladene her, det tilsvarer da tunge atomer, sånn som kobber her, ja. Mangan. Mens de mørke områdene, det er da aluminium. Men han der på nubetemmen hadde jo svart-hvitt bildet han også. Klarer ikke han å se forskjell på atomene sånn? Der kommer jo kontrasten, ikke akkurat an på atomtype, men mer på tykkelsesforskjeller og sånt. Ok, men hvorfor er tyngre atomer hvite her da? Ja, i gjennomsnitt så vil jo tyngre atomer spre flere elektroner enn i lette til høyre vinkler. Ja. Så her for eksempel ligger det jo en smultringformet detektor. Og den teller antall elektroner som treffer. Og jo flere den teller, jo lysere blir de områdene på skjermen. Wow. Men en ting jeg ikke skjønner da, er jo hvis elektronene nå blir spredt i hytt og pine, hvordan klarer detektoren og datamaskinen å vite hvor i prøven elektronene kommer fra, for å rekonstruere bildet? Ja, i en vanlig TEM så ville den jo ikke vite det, for da belyser du hele området du vil se på med strålen. Ja. Men jo, i scanning-TEM, da fokuserer du elektronstrålen, ja, til et punkt, og scanner over overflata. Så alle elektronene som treffer detektoren samtidig, de vet vi da hvor de kommer fra, og kan sette sammen til bildet til slutt. Men kan du ikke scanne på nube-TEM-en da? Jo da, men det kan du gjøre. Men ikke like bra. Her har vi en veldig bra elektronkanon. Der ja, den så bra ut. Ja. Og det som er med den da, er jo at den sender ut elektroner med veldig like bølgelengder.
For da har linsene gjennom elektronkolonna muligheten til å fokusere strålen veldig presist. Og da får du bedre oppløsning? Ja, det gjør det. Hvor bra oppløsning da? Her er det 2 angstrøm. Det var lite. Bittelite! Har du god nok oppløsning til å se på enkeltatomer på den temmen her? Nei, dessverre. Men? Da kan du gå og snakke med kollegaen din. Han er rett der inne. Ok, tommel opp. Feil lur. Hello. Hello. You want to see atoms? Yes, please. Yeah. Look at this image. Is that an atom? Well, actually, no. This is a needle. Oh. And it's made of these impurity atoms. So if you zoom in here, each dot that you see in this image is an atomic column, actually, not an atom. What's an atomic column? Well, in this situation, you have around 40 to 50 atoms, which are stacked one behind each other. And then when you look along this projection, you see all these atoms as one single dot. How is it even possible to have such a good resolution? Well, because this microscope is equipped with a piece of hardware that corrects the errors introduced by the magnetic lenses. This microscope? Yes. That's quite impressive, isn't it? So how does it correct the errors? Well, actually, in this particular case, we have a scanning TM. Yeah. So here it's a probe that is scanning across the specimen. Okay. And the consequence of this aberration corrections is that the probe, which is very big in the other microscopes, and I can give you an example here. Yeah. If these two are 2 atomic columns, the other microscopes, the probe size is like my fist. That's scanning across, and you can see here that this size is very large compared to the distance between these columns. But this microscope, in this microscope, the probe size becomes small like this. So then it's possible to resolve these single atomic columns because of the corrections. Does this microscope have other abilities? Yes. Actually, when the electrons go through the sample, they lose a certain amount of energy. Okay. And this amount of energy depends on the type of the atom that column is made of. And this enables us to determine the composition of individual atomic columns. For example, in this image, these atomic columns here are made of silver, and these atomic columns here are made of silicon, and this is magnesium, this is aluminium, and so on. Do you have another colleague with an even more powerful TEM? No, this is the best type of microscope you can get in the world today. Okay, yeah. That's pretty impressive. And these capabilities would have been science fiction just 10 years ago. Wow. So this is very impressive. You like your toy? Oh yes, very much. All right, excellent. Thank you. Yep, thank Thumbs you. Up. Thumbs up. Hei. Hva har du sett på i TEM-en? Aluminium, tror jeg. Bare aluminium? Ja. Og du kunne jo sett på så mye mer. Hva da? For eksempel solceller, nanowires, katalysepartikler, stål, oksider. Vi har masse spennende ting vi ser på i TEM. Så TEM er kult? TEM er kult, yes. TEM's up. TEM's up? Ja, skal vi se. Her har vi en... Da har vi ikke det. Der. Oi. Oi, her var masse uran. Hæ?